Hallo, hallo, det er Nordixio, og velkommen til Powerwash Simulator, hvor vi i dag skal vaske en karusell, faktisk. Nå kommer det til å gå rundt for meg. Nei, ok. Åh, det er jo musikk her og greier. Nice! Åh nei, det kommer faktisk til å gå rundt og rundt. Åh nei, ikke si han i bevegelse, det gjør jo alt så mye verre. For det jeg tenkte jeg skulle si nå, folkens, det var det at jeg beklager det ikke ble Powerwash Simulator i går. Jeg prøver å kjøre det på tirsdager og torsdager, men jeg bommet litt med timing og sånn i går, så det gikk ikke helt etter plan. Så jeg tenkte det jeg skulle si da, var det at siden jeg bommet på det i går, så kjører vi heller en litt kort episode i dag og bare vasker en enkel karusell. Men dette her ser jo faktisk litt avansert ut. Nei. Ok, hvor begynner... Kan jeg stoppe den, kanskje? Ja, det kan jeg. Jeg bare digger at det faktisk liksom musikken alt bare stoppte. Åh, det spillet her, vet du hva? Det blir bare bedre og bedre. Ok. Hvor begynner vi? Jeg tror vi begynner her nede, jeg. Vi kan sikkert kjøre den grønne. Åh, ja, da er det mer enn nok. Dette her kommer jo til å bli en enkel jobb. Det gjør det ikke det da? Må jeg ned på kne og så få tatt det som under her? Og nei da, det ser ut som det går greit dette. Det går veldig bra dette her. Det ser ikke ut som det er så mye metall og sånn. Det virker som om det er... Jo, det er faktisk metall dette her. Jeg jobber dere rust da. For det var liksom det jeg skulle si nå. Jeg håper ikke dere har masse rust og sånn. Og det er jo et helt tivoli her jo. Jeg følger jo ikke med så. Det ser ikke ut som de har åpnet og sånn ennå. Det ser ut som de holder på å gjøre seg klar. Så det er sikkert sånn der tivoli som reiser rundt, kanskje? Muligens? Og forresten, hei, du som sitter og ser på. Du må ikke glemme å trykke like, for det er veldig motiverende for meg, så tusen, tusen hjertelig takk. Jeg lurer på hvor mange bretter jeg igjen nå. For det er, jeg storkoser meg med dette her, så jeg håper dere koser dere. Og jeg håper at det er en del brett igjen. At vi kan få gjort en del da. Det er faktisk en ting jeg vet som jeg så i en video en gang. Og det er det at det er faktisk et sånn stort sånn, hva heter det? Sånn Paris Wheel, altså sånn der sånn svært hjul med masse vogner inni, vet du, som går rundt og rundt og rundt. Sånn som står i London, Eye of London heter det vel. Jeg vet det er en sånn vi skal vaske. Og jeg har lenge gått og grua meg til den jobben, for den så ikke enkel ut, for å si det sånn. Men ja, se det. Easy, da har jeg vasket helt rundt. Skal jeg da kanskje bare ta de søylene her og så bare få gjort det? Sånn, det var ei søyla. Skal jeg ta på baksiden? Ok, nei, men tar ikke baksiden. Jeg blir flyttet med. Kanskje vi faktisk bare skal ta fullføre hele den her på utsiden her først. Så tar vi heller alt det som snurrer etterpå. God idé. Kjempe idé. Jeg merker den der musikken ifra denne her karusellen her. Den kommer nok til å bli litt slitsom etter hvert her. Jeg kan alltid slå den av da. Men jeg synes det var litt gøy å ha lyden og musikken ifra spillet jeg nå da. Åh, jeg kom på noe. Nå kan jeg jo bare stå sånn som dette her. Hei, nice! Åh, 200 IQ minst. Jeg ser det at jeg kan jo faktisk spyle de der søylene og sånne her fra innsiden da, så lenge, ja, ikke der. Så jeg trenger ikke gå inn på her liksom. Så jeg tror jeg skal ta gjøre det på alle søylene også, så er de liksom tatt. For dette her er vel, den nederste delen her er vel en egen del, er det ikke det? Bowl, ja. Pole base. Så det stemmer det, men hvorfor plinger du ikke da? Åh, det er ned imellom der. Nei, men det var ikke nok det hell. Hvorfor plinger du ikke? Du skal plinge, du. Det er litt sånn mønster der. Det er litt dubde på deg. Ok. Det ser liksom ikke ut som en sånn mega avansert jobb dette her, men vet du hva? Dette her vil faktisk ta litt tid, tror jeg. For det er en del kriker og kroker, pluss at det går rundt og rundt. Ok, det er greit for å gjøre det enklere for meg selv. Oi, fikk knapp. Bare digge når det stopper lyden og sånn. Ok, den har jeg tatt. Denne her var det jeg var kommet til. Ja, mye lettere, for nå kan jeg rygge litt lengre vekk og passe på at jeg faktisk får med meg alt. Se her, vet du. Pling, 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 let's go. Oi, da var jeg faktisk ferdig med den der. Det forventer jeg ikke, men det er bare flott det. Det er faktisk bare helt supert. Jeg ser at den der heter Pole Topper. Se her, ja.
Jeg har jo gått i en retning, jeg tror jeg, så jeg har vært ikke vast på den siden på noen av. Jo, det har jeg. What? Ja, men hvorfor er det så mye igjen på den der nå da? Ok, det må være noe på taket, men det kan vi se på etterpå. Hvor langt var jeg kommet? Her til. Da er jeg ferdig med alle søylene og sånne ting. Det er bare litt sånn, litt oppi der, som jeg kanskje kunne tatt. Jeg vet ikke om jeg bare skal ta det fra stilaser, for eksempel om jeg hadde stilaser, så har vi jo også stige da. Skal jeg faktisk bare ta meg av det? Kanskje? Ja, vet du hva vi klatrer opp med, og så finner vi ut hvordan det ser ut. Oi, sånn. Oi, det er litt sånn vinkler og sånn her også. Kan jeg bruke den hvite? Ser faktisk ut som den hvite muligens er nok til dette. Nei, vet du hva, vi kjører den grønne med. Vi kjører den grønne, for da når jeg litt lengre ifra stigen her. Skal jeg ta det oppå her også med en gang, altså taket, eller skal jeg faktisk bare ta det ytterste her først? Jeg tror vi tar det ytterste her først, jeg. For det ser ut som jeg er nødt til å gå med stigen. Åh, der fikk jeg en sånn topper. Nei, vet du hva, vi tar taket. Vi gjør det, så slipper jeg å klatre opp her igjen. Så vi tar stjerner. Det er stjerner på toppen her. Jeg lurer på om den snurrer jeg når det er inni her snurrer, muligens. Kan jo være. Det var stjerner. Og så er det denne her, jeg skulle ikke si hatten, men det er jo ikke en hatt. Men det ser ut som en hatt. Inspire er det. Inspire. Skal vi se. Er det hele den delen der det? Nei, det er Spire Ring, så det er den delen her som er Spire. Ding, der er. Nice! Nå begynner jeg til og med å time dinger mine nå. Se her, nå skal jeg time denne her også. Og ding! Nei. Oi, sånn, jeg bommet skikkelig der. Åh, dere onde dere, det var derfor jeg bommet. Det var kun derfor. Ding! Nei. Ding! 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 Hvorfor dingene ikke? Åh, oppå der, sånn, der, ding. Det oppå taket her, det satt faktisk ganske godt. Jeg må øve flere ganger med den grønne. Åh, jobbene begynner faktisk å bli ganske vrine nå, altså. Det er liksom til og med den type dirt som normalt ikke pleier å være så vanskelig å fjerne, begynner nå faktisk å sitte ganske godt fast. Så, interesting. Jeg lurer på hvordan det blir når vi skal ta denne her Paris Wheel som jeg snakket om. Hvis det er noen som vet hva et sånn Paris Wheel heter på norsk, skriv det ned i kommentarene. For jeg har faktisk aldri tenkt over hva det heter på norsk. Vent nå litt her. Det er ikke Paris Wheel det heter, det er Ferris Wheel, er det ikke det? Og vet du hva, nå ble jeg... Om det er noen som kan skrive i kommentarene hva et sånn hjul heter. For jeg vet faktisk ikke hva det heter i det hele tatt, tydeligvis. Jeg fant akkurat ut at hver av de her fargene her, altså rød-hvit, er faktisk sine egne deler, så hvis jeg vasker liksom sånn, nice. Her er det grønnska som sitter ekstremt godt fast. Hjelpe meg, jeg er så glad jeg har den der nye washeren her nå. For den gjør nok den jobben her litt lettere, skulle jeg tro. Da har jeg fått alt opp på taket. Yes! Se hvor fint og rent dette her ble da! Nice! Hvor er stigen? Er det her stigen er? Klarer jeg å klatre ned? Vent litt, det er jo oppå lyspæren nå, ja! Oi, jeg må være veldig nøye her, tydeligvis, hvis jeg skal klare å få med meg alt. Ok, jeg tror ikke jeg når mer ifra stigen her, for utenom litt inn i der. Jeg må nok opp med stilas, tror jeg, altså. Hvis jeg skal få med meg alt her. Vi tester det. Hvis jeg tar og setter stilaset nå her, for eksempel, sånn som det, da kommer jeg jo bra opp i høyden. Jeg kan faktisk gå helt opp, tror jeg. Ja da, dette her... Det er irriterende å gå i disse stilasene, for du setter deg fast i alt. Du setter deg fast i stilaset, basically. Eneste som er litt dumt med å bruke stilaset her, er at jeg må flytte det så ofte, for han er ikke så stor, den karusellen, liksom, så jeg må gå rundt og rundt og rundt. Så har jeg bare en side igjen her. Det er så vittere plass til... Jeg skulle til å se piano av en eller annen grunn. Hvorfor gjelder dere skulle se pianoet? Vent litt. Hvorfor har jeg ikke fått den som er der? Jeg setter meg fast. Slutt med det der. Det er bitt litt inni der jo. Der vet du. Nice. Men ja, det er så vidt jeg fikk plass til stilaset innimellom her, men det går fint. Jeg er straks ferdig med toppen, og da tror jeg det er slutt på klatring. Jeg tror ikke vi trenger klatre mer nå. Men jeg må si at jeg forstår ikke helt hvor... Der ja, ok. Jeg skulle til å si at jeg ikke skjønner hvorfor den ikke fungerer, men jeg fikk den til å fungere.
Det går bra. Skal vi se, her er det litt. Oi, der var den ferdig den plutselig. Åh, det var så digg, hadde alle jobbene vært så enkel som denne her. For her er det jo bare å stå. Oi, vent, her har jeg ikke fått med meg alt. Hva i alle dager? Her er det jo bare å stå og slappe av. Det vasker seg selv, gjør det jo. Se her. Se. Det, altså, hvis det ikke dette er 200 IQ, så vet det ikke jeg. Dette her er jo bare helt nydelig. Jeg bare står her og ser på deg. Jeg gjør absolutt ingenting, jeg. Åh, fantastisk. Jeg skal la det gå en runde til, bare for å ta det siste som er der. For det, åh, dette her var mye arbeid, å bare stå her og se på. Ok, det var kanskje på tid å bevege seg ut på... Nei, vent litt, jeg kan jo stå på her også, kan jeg? Ja, da, men det er jo noe sånn, da. Åh, dette er jo fantastisk. Så, da kan jeg vel begynne å male den maler, ja. Det, vet du hva? Jeg lurer på om jeg sa det tidligere en gang i en episode. Ja, i dag så har jeg to biler jeg skal male. Men det jeg mente var vaska. Men uansett, da kan jeg begynne på denne her i midten. Er det en smart måte jeg kan ta den på? Hvis jeg står her, så vrir den seg rundt. Så ser det ut som jeg får tatt litt av hestene nå i samme slengen. Går de opp og ned? Eller hvorfor går jeg ned? Og jeg står på kanten. Nei, de går ikke opp og ned. Ok. Se her! Nice! Da er det faktisk bare hestene igjen, og så er jeg ferdig, så jeg skal ta oss og slå den av. For da tror jeg det blir lettere å vaske de hestene her. Åh, her er det jo litt vinkler og sånne på de. Men, wow, ja, han var veldig hvit den der. Jeg trodde ikke han var hvit, jeg. Det er liksom veldig mye gjørme eller olje eller hva det er. Sorry, hest, jeg er bare nødt til å spyle deg litt der. Ok, det var ikke dette jeg trodde jeg skulle ende opp med å gjøre i dag da. Spyle en hest akkurat der. Men det er noe så. Det virker som horse bare er en hel ting, liksom. Jeg trenger ikke stressa med å... spiller deler på han, tydeligvis. Halen er en del av horse, så dette her går jo radisk, og der, ja. Og så er det horse rod. Den må jeg ta. Der blir det jo litt forskjellige vinkler, da. Dette her blir faktisk litt irriterende arbeid, merker jeg, for jeg er nødt til å ta hvor mange? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stykk! Hvorfor gjelder det da å få ikke tatt denne her horse rod her egentlig? Hva er det jeg mangler da? Jeg klarer ikke å se hvor det er en gang. Vent litt, er det opp under her kanskje? Nei, så hvorfor får ikke denne godkjent? Å, ikke si det skal bli et problem på alle åtta. Å nei. Ok, jeg begynner på en ny hest. Jeg begynner på en ny hest, for det er den polen der, den irriterte meg, eller den rodden der, så... Vi får bare løse det etterpå på en eller annen rar måte. Og jeg ser jo nå at det der er jo ikke hester en gang. Det der er jo unicorns. Åh, vent litt. Om det er rost på deg her? Eller? Nei. Ok, jeg skjønner ikke helt hvorfor det er så vanskelig å ta det her rods, altså. Denne her også, akkurat like vanskelig å få tatt den. Hvorfor det er? Altså, hva er det jeg misforstår her? Er det en vinkel eller et eller annet jeg ikke ser? Denne her også har jeg problemer. De er plutselig opp for meg hva det er. Jeg tror faktisk de flytter seg opp og ned. Kanskje, hvis vi prøver der. Er det å dukke opp noe her nå? Har den flyttet seg ned eller noe sånt? Ikke som jeg kan se da. Nei, men den er du ferdig med det, Mims. Ok, her da. Nei, lån på om den har flyttet seg opp. Skal vi se, du har flyttet deg... Åh, nei, ikke si at det skal være en ting. At de driver og flytter seg opp. Der! De flytter seg opp og ned. Åh, nei! Åh, se der, da fikk jeg i hvert fall tatt han. Ok, da fikk jeg løst det. Åh, wow, det kunne tatt lang tid før det gikk opp for meg, altså. Se her, vet du, da blir det jo plutselig noe helt annet her. Og hvis jeg er smart nå, så vasker jeg annen hver hest, altså de hestene som er høyest oppe, for da får jeg spilt hele stongene her. Trodde jeg. Men det ser ikke sånn ut. Åh nei, dette her blir så vrint å finne ut av for å hjelpe meg. Åh, dette her var så irriterende. Dette var så irriterende jobb. Åh, jeg skal gjøre en enkel liten jobb. Ja da. Kjempeenkelt. Åh, se. Åh, jeg har fått sånn lista. Steps? Hva er steps? Er det noen trapper opp her en eller annen plass? Eller hva mener du med steps? Åh, jeg er ikke ferdig her.
trodde jeg hadde tatt den, jeg. Se der. Ha, nice. Ok, og så der. Job complete. Job complete, finally. Wow. Dette var en mye større jobb enn jeg så for meg. Men nå er det gjort da. Og please si at den snurrer på. Ja, se her, vet du. Fantastisk. Den var en interessant jobb. Det var en veldig interessant jobb. De hestene der, de likte ikke det her tatt. Det var bare rett og slett irriterende. Clean the drill. Ok. Vi får se på det i neste episode. Trykk like. Og har du lyst til å abonnere, så er det faktisk helt gratis. Nå skal det bli godt å sove, faktisk. Vi ses. Tøtøm.